nummer 16, Jakob Stubberud, og til slutt nummer 17, Mikkel Breum Frilseth. HamKam stiller i dag med følgende 11 fra start. Nummer 1, Andreas Fagereng. Nummer 3, Ahmed Saleh. Nummer 5, Odne Midtskogen. Nummer 13, Davud Arsani. Det består av hoveddommer Mohammad Hafesi fra Vardal. Med seg på linjene har han Ahmad Damar fra Stad. Vi vil også gjøre oppmerksom på at du kan følge med på både tid og resultat på storskjermen. Hardt arbeid nå!
Kristiansand går opp i 4-0. Skåring denne gangen med spillnummer 17, Mikkel Breen Friseth. Vi ønsker lykke til og takk for i kveld. På gjensyn.